Ja, i dag er tema opsjoner, og vi skal nå se på et konkret eksempel. Som jeg nevnte i innledningen, og tar nå og gjentar med det, den oversikten her, så er dette her et eksempel som viser av Norges Bank sin styringsrente, hvor de indikerer en rentebane fremover, hvorav de ulike fargene her, akkurat som i matematikken, angir sannsynligheten for at man på et forskjellig nivå. Akkurat det samme gjelder for opsjoner, så jeg skal ta og vise et konkret eksempel her. Her sitter jeg og ser på Statoil nå, kursutvikling siste år. Og her ser vi nå at akkurat nå så handles aksjen på 145,80 her nede. Og som vi ser så har det jo svingt en del det siste året. Det har kommet to utbytter underveis, men ellers så er dette her kurssvingninger direkte akkurat de siste dagene ganske kraftig ned. Hva kan man så gjøre? Jo, inne på vår website som da ligger her, Så finnes det under aksjer noe som heter opsjoner, og her skal vi også se på tradingprodukter etterpå. Går man inn her og ser på Statoil, vi får gå litt ut på tid, og se på de kjøpsopsjonene med desember forfall, så kan vi nå se, ok, kursen ligger rundt 145-46 kroner. Hva må man betale for en opsjon, retten til å kjøpe Statoil for eksempel 150 kroner innen den 18.12. Da kan vi gå ned her og se på det som heter innløsningspris. Det kjøpsopsjoner på den siden og salgsopsjoner på den siden. Og går vi da til 150 kroner, så ser vi at for spreden ligger 3,50 til 4,40 er sånn, kjøper og selger. Det litt vid spredd i det norske opsjonsmarkedet. Det man må gjøre der å prøve seg litt fram og legge seg inn i midten av spredden og så se om enten marketmakeren, som den som setter disse kursene, eller en computer kommer inn og gjør at du får en handel til en bedre pris. Men la oss ta utgangspunkt bare i selgerkurs her med en gang. Det koster altså 4 kroner og 40 øre å kjøpe seg retten til å kjøpe Statoil på 150 kroner, som dyrere enn den nå. Men da har du retten til det ut den 18. Desember. Så det jo en liten sum å legge inn her for et veddemål som ganske fort kan bli mer verdt. Hvis vi ser på forskjellen på det, ser på forskjellen på prisingen i forhold til innløsningsverdi, så kan vi se at 145 omtrent der hvor aksjen nå. Det det som på opsjonsspråket kalles for in the money, eller at the money, altså der den nå, mens out of the money hvis den ikke har realverdi og omvendt. Så vi kan se altså, å kjøpe aksjen for 150 i desember koster 4,40, kjøpe den for 145 koster 6,60. Så man ser jo at dette en pris som svinger ganske fort etter hvert som den kommer i det som kalles realverdi. Det vil si at du har en pris på en innløsning på, eller rett til å kjøpe aksjen på en pris som billigere enn det den handles for i markedet. Så har vi det som kalles tidsverdi. Det var det jeg også inne på i innledningen, at jo lenger tid du har, jo lenger du eier denne retten, jo større sannsynlighet det jo for at den kan ha en verdi. Så vi kan se på forskjellen her sånn. Hvis du nå husker at retten til å kjøpe Statoil for 150 kroner i desember er 4,40, så kan jeg gå opp her og så endre til november i stedet. Gå inn og se på 150, så at det 3,50. 90 øre billigere. Så der kan du si at det tidsverdien 90 øre, og så se på det i den sammenhengen her. Så dette en måte å ta et veddemål på en aksje på, hvor du da binder fryktelig mye mindre kapital, og hvor risikoen i tilfellet her er begrenset til det du betaler for kjøp av opsjonene. Det en måte å gjøre det på. Ved å gå inn på samme plass og se på tradingprodukter som også handles på Statoil, så det også ferdig produkter som svinger med ulik eksponering egentlig mot Statoil. Det satt sammen av opsjoner og futures. Hvis vi går inn her og ser på den igjen, så ser man at man finner en hel lang rekke av ting som heter fantasifulle ting som unlimited, turbo, long, bear sertifikater, kjøps, warranter, etc. Det jeg tenkte å vise et eksempel på, som ganske sammenlignbart med opsjoner, og som lettest kanskje å forstå, dette her som kalles for unlimited turbo long eller short, som rett og slett har en barriere. Det kan sammenlignes med å kjøpe en aksje. En del av de her har verdi på underliggende, ser du på en også, så de utvikler seg i grunn akkurat som aksjen, men med en stop loss.
Så i det tilfellet her, nå ser vi en Statoil handles rundt 40-146. Her har du en med barriere 100, ja, vi må et stykke ned, la oss gå til 136 da, sånn at den som er under der den er nå, så koster altså den 11,77 til 12 kroner. Så for 12 kroner så får du da kjøpt, kan du si, en Statoil-aksje med en innebygget stopp på 136,48. Men det betyr også da at detter den under 136,48, så går den i null, den kontrakten. Så hva kan man bruke dette her til? Jo, du kan jo egentlig ha en fryktelig mye større portefølje i markedet enn det du da kan ha hvis du går i selve aksjen. I stedet for også å bruke, hvis du skal ha 1000 aksjer for eksempel, så kan du da bruke 136, eller altså 146,000 kroner på, og så kjøper du 1000 Statoil-aksjer. Og så kan du si at jeg vil riske 10 kroner på den, ikke sant? Så går den under da 136, så tar du en stopplås, og så har du tapt de 10,000 kronene. Eller så kan du i det tilfellet her kjøpe en slik unlimited turbo-lån for 10,000 kroner, som det du vil ha brukt på den stoppen uansett, og så har du da en kraftig oppside, men dipper den under stoppen din, så det innsatsen tapt. Så det en måte å se dette her på. Det mange, mange, mange varianter, og man kan gå da short, du kan gå long, og det finnes disse her som warranter, som i bunn og grunn kjøpsopsjoner, men gjerne noe lengre tidshistorikk. Alt dette her kan man sette seg mer inn i selv, men det har sin misjon, dette her, og det har sin misjon gjennom å kunne ta veddemål med mye større prosentvise svingninger og med begrenset innsats i mange tilfeller. Det eneste gangen du har ubegrenset innsats er hvis du begynner å utstede eller selge opsjoner som andre kan innløse mot deg, eller hvis du begynner å handle futures. Så uansett så må man vite hva man gjør her, men det en morsom arena, en interessant arena å begynne å kikke litt på, både for å kunne ta den type veddemål, men også for å kunne redusere risikoen sin gjennom å ta da short-posisjoner og den type ting. Eller hvis du har en svær portefølje, så kan du selge indeksen imot. Så det mange måter å gjøre dette her på. Jeg anbefaler alle folk å sette seg litt inn i det. Det både interessant og kan være lønnsomt. Her kan du ta veddemål både på aksjer, indekser, råvarer og en del andre ting. Jeg har gjort dette tidligere selv, og jeg vet jeg kommer til å gjøre mer av det fremover, som et tillegg til en langsiktig verdibasert portefølje. Så mer om det inne på bloggen og på nettsidene, men setter gjerne inn i disse produktene selv. Det noe man kan komme til å få nytte av. Lykke til!